Klar, Johan? Begynner å bli. Ja, det er litt sånn som Jukke. Ja. Hoppende gange. Det kan du også gjøre, da. Tom, du jo dronemeister. Ja, som dronesystem. Det svære. Jo da. Sikkert for kromella trøkker nå. Det finner bort litt. Først og fremst så er det vel fordi det isbord her, og det det vi skal hoppe på hele vinter, så det en liten overgang som man må bli vant med, så det veldig ordentlig at vi får tre dager. Glifølelsen litt annerledes, det glir litt fortere på is med en gang du slipper bommen, men så farten mer konstant da, så det har ikke følelsen at du øker noe fart av overrennet som du gjør på forslent, så det en liten overgang som vi må bli vant med, så det prøver vi å få med. Det ikke så veldig ulikt å poste grus, da. Nei, jeg merker det foran oss. Det samme. Ja, det man kan akselerere grønnsene. Det som et ski opp, vet du det? Det ikke langt unna. Overføringsverdien middels. Helt middels. Hopper rett i dag, den har fått nypålers bort. Da må du se, ser du her, kommer rime. Ut med det. Det glir ikke. Sånn. Nå kan du bare ha på deg oppstyr og hoppe. Nå blir det. Snart vinteren, sjøk. Hallo. Samlingen har vært da? Samlingen har vært kjempebra. Fantastiske forhold. Knoppa fem økte det var. Jeg tror vi hadde gått ut i dag her. Ja. Gleder oss til NM. Gleder oss stort. Å, film det her. Film det da. Da må jeg film det her. Ja, det er bra. Det er bra. Come and strike.